Det vinterhvite dverghamsteret er et lite, men aktivt, sosialt og svært tillitsfullt dyr. Rundt om i verden er de svært populære som kjæledyr, fordi de lett lar seg temme og har en nysgjerrig og kontaktsøkende atferd. I Norge er de imidlertid fortsatt svært uvanlige, med kun noen få registrerte dyr i hele landet. Så hva er så spesielt med nettopp vinterhvite dverghamstere? I denne filmen skal vi ta for oss litt generell informasjon om de små, runde dyrene. Vinterhvite dverghamstere stammer fra Junguria, et lite område på de mongolske steppene. Her lever de som sosiale dyr i store underjordiske kolonier. Disse består av utgravde grotter med flere rom. Hamstere er svært aktive dyr og kan bevege seg flere kilometer for å utforske eller hamstre mat. Finner de noe godt langt fra kolonien, stapper de maten i kinnene og bærer den videre med seg. Tamme vinterhvite lever svært annerledes fra sine ville artsfrender, men har beholdt mye av atferden. Den største forskjellen er størrelsen på deres habitat. I det fri kan de løpe opp til 12 km på et døgn, mens i fangenskap er standardanbefalingen på burstørrelse fra 60 x 40 cm til 70 x 50 cm. Derfor kan det være viktig å aktivisere tamme individer med leker, utetid og spennende bur. Vanligvis anbefales det å holde vinterhvite enkeltvis i bur, nettopp fordi de har et for lite område til å kunne utøve normal sosial atferd. Unntaket er om man har et avlspar eller en mor og unger under pubertetsalder. Så litt om det vinterhvites pelsfargespekter. De kommer i kun 2 fargevarianter og har kun ett avtegn. Agouti, eller viltfarge, er som navnet avslører svært vanlig i naturen. Det er en dominant farge med genkode stor D. Fargen er gråbrun med 3 karakteristiske buer langs sidene og med en sort stripe langs ryggen. Safir er den andre fargen hos vinterhvite. Den er recessiv og har genkode liten D. Med andre ord må begge foreldrene være bærere av safir for å kunne gi safirfargede unger. Fargen minner om agouti, men er noe lysere og ofte beskrevet som mer blålig. Stripen på ryggen er grå. Pøl er, i motsetning til hva man kanskje skulle tro, ikke en farge, men et avtegn. Pøl er dominant og har genkode stor P liten E. Pøl legger seg på en måte utenpå fargen hamstere egentlig har, og man kan i større eller mindre grad skimte fargen under. På akkurat denne kan man se en grå stripe langs ryggen, som avslører hans farge som pøl-safir. Vinterhvite kan absolutt bli lysere på vinterhalvåret, men det er store individuelle forskjeller på hvor lyse de faktisk blir. Hva dette kommer av, vites ikke, men variabler som temperatur og lyseksponering antas å ha noe med saken å gjøre. Det går vel neppe an å snakke om vinterhvit dverghamster uten å nevne den andre hamsterarten, Campbell dverghamster, som lever naturlig bare 500–1000 km unna Junguria. Campbell dverghamster og vinterhvit dverghamster er så like at man faktisk trodde de tilhørte samme art inntil nå nylig. Denne arten kalte man sibirsk dverghamster, og det er gjerne dette man i dag kaller hybrider av de 2 artene som typisk selges i dyrebutikker rundt om i landet vårt. Avl på hybrider av Campbell og vinterhvit dverghamster har i dag blitt såpass vanlig, og individene ligner såpass mye på hverandre, at man ikke lenger kan bekrefte at individet er en renartet vinterhvit eller renartet Campbell, med mindre man har stamtavler og papirer fra en forening. Så hva er egentlig så spesielt med vinterhvite dverghamstere i forhold til andre hamsterarter? Det mest framtredende er hvor lett de har for å bli veldig tamme. Det typiske er at de er svært kontaktsøkende og gjerne vil ut av buret for å utforske eller løpe på eieren. Mange opplever til og med at enkelte individer sovner eller nyter kos i hendene på eierne sine, som igjen har gitt det lille hamsteret kallenavnet pannekakehamster. Det bør imidlertid nevnes at store individuelle forskjeller kan forekomme, og at noen kun foretrekker å utforske, og andre igjen helst vil være i fred. Det siste er imidlertid svært sjelden om det har hatt et sunt og godt genetisk og miljømessig utgangspunkt og håndteres på en god og rolig måte. Vinterhvite dverghamstere er et fantastisk lite kjæledyr og kan bli et kjært familiemedlem eller en god liten kompis. For familier med barn under 16 år må imidlertid foreldrene ha hovedansvaret for hamstere, og er barna under 12 år er det fornuftig at foreldrene passer på når barna håndterer hamstere, så de er kjappe og fort kan springe eller hoppe ut av små barnehender. Hamstere er dessuten krepuskulære dyr, som vil si at de hovedsakelig er våkne rundt skumringstidene, typisk morgen og kveld.
For små barn eller voksne som trives med å legge seg tidlig, ikke nødvendigvis hamstere det beste kjæledyret. For de fleste hamstereiere imidlertid ikke dette noe som skaper problemer. Og min personlige erfaring at jo bedre jeg leser hamsterets kroppsspråk, og jo bedre kontakt jeg får med hamstere, jo oftere vil det ut av sovehuset når du hører meg inne på rommet. Det var alt for denne gang. Klikk gjerne abonner for flere hamsterrelaterte filmer. Vi ses!